Den er bra den. Vi ser pigge ut og nå var det bare en rolig trening bare for å få ut litt dritt av beina etter gårsdagens kamp. Men vi I flytsonen og I dytten også, så det bare å fortsette for vår del nå. Ja, tre strake, tre kjempe. Hva gjør vi nå? Nå fortsetter vi bare. Og så vi bare fortsetter å tromme på, så skal ikke Storhamar ha noen sjans, men jeg, så... De hadde ikke mye å komme med her nå på Jordal I går, så jeg tror ikke de har noe mer å komme med så lenge vi gjør jobben vår. Kommer, det sliter jo med å etablere, så det helt tatt nok på vektene våre. Vi får mye skudd på TV og lagkandidater. Blant annet her og her da. Gir den defensive gode spillere vi har hatt på tre kamper, gir det trygghet? Ja, absolutt. Vi, altså, vi spiller jo... Jævlig solid, synes jeg, hele laget nå. Slipper til lite sjanser, og de har vel bare skåret 2 mål på oss. Vi spiller tight, og det må vi gjøre I slutspill. Det defensivt som kommer til å vinne for oss, for vi skårer mål forover. Og vi har Søberg som har vært strålende så langt, og hele laget også, egentlig. Så det, vi må bare fortsette å vinne, og ikke, passe på ikke slippe oss ned noen prosenter, for da blir det trøbbel. Hva best av å spille kamper eller ha pause? Vi vil jo spille kamper. Det det som gøy. Men samtidig så... For å være best rustet til en finale best av 7, så det nok lurt å få litt hvile imellom også. Og ikke gå til 7 matcher I semifinalen og så rett inn I finalen. Det kan være bra med litt, noen dager pause. Vinne, bli ferdig med semifinalen og så noen dager hvile og så trene igjen.